Hei, jeg heter Bo Anders Hunstedt og teatersjef her på Teater Ibsen. Jeg har også gleden av å være regissør for forestillingen Gjengangere, som har premiere den 15. september. Og jeg sitter her sammen med Maren Elle, som er komponist, musiker, jeg får vel også si aktør i forestillingen, og spiller en veldig viktig rolle. Jeg har sagt til deg ved et par anledninger at du faktisk kanskje spiller til og med hovedrollen. Du skal få lov å kommentere det, men jeg vil bare starte med å si at jeg har jo hatt en slu plan om å gjøre musikken veldig viktig. Og den slu planen handler jo om at jeg har jo lyst til å lage en forestilling som taler til følelsene våre, som først og fremst treffer kroppen og kanskje etterpå går opp i hodet. Det er der du kommer inn. For musikk kan vi kanskje si er følelsesspråket vårt, er det ikke det? Det kan være det i hvert fall. Ja. Det kanskje snakker mer direkte til følelsene enn ord ofte gjør, da. Samtidig så vil jeg ikke redusere det til bare være et språk for følelser, for det er også et kunstspråk som kan romme veldig mye analyse og tanker og undring, og ja, det er egentlig på linje med talespråket, et veldig, veldig rikt en rik måte å uttrykke seg på og oppfatte ting på. Ja, og da passer det kanskje å spørre da, hva tenkte du når jeg, for det var jeg som spurte deg, om du ville lage musikk, altså komponere musikk til Gjengangere? Jeg tenkte det var jo helt en vill idé. Det kommer jeg aldri til å klare, tenkte jeg. Men så var det sånn også veldig spennende da, for jeg elsker teater. Og jeg liker også veldig godt klassisk teater, drama, tekst. Ja, det er mye tekst her. Det er mye tekst, ja. Og jeg ba deg jo ikke egentlig bare om å komponere musikk til, men jeg ba deg om å komponere musikk som skulle være en integrert del av teksten og av historien. Ja. Altså det første jeg måtte gjøre var jo rett og slett å dykke ganske dypt ned i teksten og i Ibsen, og leste alt jeg hadde lest før av, eller mye da, av Ibsens dramaer og biografier, og prøvde å komme inn i det universet som fra innsiden, og vi hadde også veldig mange samtaler om konseptutvikling og tenkning rundt hvordan forestillingen skulle være. Så ut ifra det så plutselig så begynte det bare å boble opp masse musikk. Det kom liksom helt av seg selv. Situasjoner, karakterer, lydlandskap. Så det viste seg å være mye lettere enn jeg hadde trodd da. Ja, helt til vi begynte å prøve. Ja, helt til vi begynte å øve, og da var det jo litt vanskelig igjen. Ja, for da skulle vi liksom ta denne musikken og få den til å passe med en tenkning på scenen. Det har jo, må vi være ærlig å si, vært litt motstand kanskje, eller? Feil ord, eller? Ja, men kanskje ikke mer enn forventet. Altså, det er jo, vi kommer fra to ulike verdener på en måte, teater og musikk. Å få de to kunstuttrykkene til til å smelte inn i hverandre, er ikke gjort på én prøve. Og veldig tragisk. Altså, det er jo en tragedie. Så noe av utfordringen har jo vært å kanskje løfte den litt opp. Altså, vi har vært veldig opptatt av at den ikke skal havne ned en sånn hengemyr av tristesse, men at man må lete etter de øyeblikkene som løfter deg, og som kanskje gir en sånn slags humoristiske øyeblikk noen ganger. Ja. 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 At musikken noen ganger må kontrastere litt for å bringe lys inn i det som er veldig mørkt. Da. Ja, og vi gjør jo det. Det passer kanskje å be deg om å spille noe. Kan du gjøre det? Eller er det dumt? Prøv. Altså, jeg liker veldig godt introduksjonen av Snekker Engstrand, for eksempel. Apropos, jeg vet ikke om det er humoristisk akkurat, men det er i hvert fall talende kanskje for hvem Snekker Engstrand er. Eller ja, er det noe annet som... Ja, han er jo beskrevet som en person som er halt. Ja. Han kommer ramlende inn og er mye på fylla. Så jeg har laget en litt sånn skjev vals da, til han. Og den er jo
vet ikke hva jeg skal si, men musikken jeg har lagd er liksom ikke, jeg vet ikke om jeg kan si at den er innenfor en eller annen sjanger. Det har bare blitt sånn utifra. Ja. Altså selvfølgelig helt utenfor kontekst å spille det nå, men det er mer som en liten sånn smakebit. Ja. Kom Snekker Engstrand rullende inn på scenen, ja. Rett og slett, inn i, med den musikken. Mm. Mm. Det er et av mange eksempler. Mm. Det er mye mer. Ja. Hvor mye ble det til slutt? Vi prøvde å telle minuttene. Altså, vi har en forestilling som varer 1,5 time, og musikken tror jeg er til stede i over 40 minutter, altså godt over halvparten, egentlig. Jeg vet ikke, det er jo mye gjentagelser, og så er det jo noe som ligger som sånn contentum, bare som sånn lydlandskap, ja, som du kanskje ikke tenker på som musikk. Ja. Nei, hvor mye kan det være da? Jeg er jo liksom, jeg har jo ikke fri i noen av scenene. Nei, du har ikke det. Du har ikke det. Du medvirker jo. Ja. Ja, fordi du har egentlig en rolle her. Ja. Hva er det? Det er jo sånn da, det visste dere kanskje ikke, at Osvald var fiolinist. Vi har tatt oss som friheter da. Ja, Osvald var jo kunstner. Kunstner, det er riktig. Han kan jo like gjerne ha vært musiker som kunstmaler, tenkte vi. Og da gir jo det en naturlig plass for en fiolinist i forestillingen. Mm. Sånn at jeg på en måte Osvald sin kunstnersjel, kan man si. Ja, det kan man si. Så en slags speiling av Osvalds indre liv i en del av scenene. Og så går jeg litt ut og inn av det også, da. Det er jo ikke helt sånn skjematisk. Mm. Nei, det er ikke det. Nei. men det er spennende, synes jeg. Ja. Det har vært veldig spennende. Veldig spennende å jobbe med musikk som en så integrert del av uttrykket. Mm. Ofte synes jo jeg at musikken blir liggende som noe utenpå klistra, noe som lages og settes på i siste liten, kanskje. Men det har vært veldig gledesfylt å jobbe så tett med musikken, som en så integrert del av det vi holder på med. Mm. Så jeg er jo, selv om jeg er instruktør for forestilling og vet sånn noenlunde hva vi holder på med, så er jeg allikevel veldig spent på resultatet til premieren. Mm. Men jeg tror det kommer til å bli bra. Mm. Ikke minst takket være musikken. Så det er veldig fint. Vi har prøvd å lage et helhetskunstverk med scenografi og lys, kostymer, musikk, tekst. Ja. Får vi det til? Ja, det blir jo spennende å se. Ja, du vil ikke si det rett ut? Nei, jeg er beskjeden. Ok, jeg er litt mindre beskjeden. Ja, selvfølgelig får vi det til. Så det er bare å komme og se resultatet. Det blir veldig bra dette her. Ikke minst takket være Maren som her sitter. Så vi gleder oss til å se deg i salen. Det er bare å komme.